Jeg jobber jo da på Ila. Og når jeg er litt flåsete, så sier jeg at Ila er egentlig landets siste asyl. Det er en samling personer der som kanskje hadde vært innlagt på Reitgjerdet da Reitgjerdet eksisterte, som kanskje hadde vært innlagt på andre psykiatriske sykehus på lang tid, hvis dette hadde vært for 50 år siden. Jeg sier ikke at alle som sitter på Ila er forstyrret. Og de er jo litt det, siden de har gjort noe såpass alvorlig galt at de kommer på Ila. Men jeg sier at jeg er overveldet av hvor mye dysfunksjon, hvor mye dårlig fungerende personer som blir sperret inne i fengsel. Og dette gjør meg ganske opprørt. Jeg har arbeidet et langt liv i helsevesenet, og da jeg ble lei helsevesenet, så tenkte jeg, nå vil jeg skilles. Men så er det jo sånn med de som skiller seg, de driver og finner seg en som ligner. Så jeg gikk fra et helsevesen til et fengselsvesen. Og fengselsvesenet har jo også ganske byråkratisk og ganske dårlig økonomi, og ganske mye man kan kritisere. Men for meg så var det iallfall en ny utfordring. Og jeg har følelse av mestring, tilhørighet, respekt. Og det vil da si, og at det jeg jobber med er viktig, så det vil si at jeg har det bra. Selv om jeg har 5 diagnoser og spiser 12 piller hver dag og sånt noe, så er jeg frisk. Og det er jeg veldig glad for. Men hjertet lå jo litt i psykiatrien også, så jeg har en 20% stilling på Gaustad. For det var nok vanskelig å kutte alle bånd til Gaustad. Men jeg tenkte at det er forhåpentligvis slik at mange av dere ikke vet så mye om fengselsvesenet. Og jeg har tatt med litt for å si hvem er det egentlig som sitter i fengsel. Og hvor mye straffereaksjoner har man? Og hvis fra 2016 så er det altså over 250 000 straffereaksjoner i Norge. Og så er det 10.556 som fikk ubetinget fengsel. Så det mesteparten av de som er blitt dømt i en strafferettslig sammenheng, de kommer ikke i fengsel. Men de som sitter i fengsel, det er sånn ca. 4000 mann til enhver tid, inklusive noen kvinner. Bredtvet er et kvinnefengsel, Ravneberg i Østfold er et kvinnefengsel, ellers er det noen andre fengsler som har kvinneavdelinger. Men de aller fleste, de som sitter i fengsel, er menn. Og det er viktig å vite at de fleste sitter relativt kort tid. De som er over 50% av de som blir løslatt, har sonet mindre enn 90 dager. Og det er jeg glad for. Og jeg er veldig glad for å bo i et land hvor vi ikke syns at livsvarig fengsel er det som passer seg for alle som plager andre. Så de fleste som sitter i fengsel, sitter for en kortere periode og mister ikke sin kontakt med sin bolig, kommune. Forhåpentligvis har de et nettverk, forhåpentligvis har de familie. Kanskje de har en behandler utenfor. Men det er da noen som sitter 10-15 år i fengsel. Og dette er en ganske belastet gruppe. Og det vi jo ser også nå, at med at de velfungerende kriminelle med mindre alvorlig kriminalitet, de kan få sånn hjemmesoning med fotlenke. Jeg har omtalt det som fotsoneterapi, men det er ikke akkurat det det er. Eller samfunnsstraff. Men det vil si at de tyngste, de er igjen i fengslene. Og det er for så vidt akkurat det samme som man så ved nedbyggingen av de psykiatriske sykehusene. At de som man kunne
klare å skrive ut. De ble skrevet ut. Og det var den tyngste gruppen som ble igjen i sykehusene. Og det gjorde jo sykehusene også tyngre i seg selv. For det er klart at når det er mer velfungerende pasienter innimellom, så blir det et annet miljø enn når alle er veldig dårlige. Fengselet er organisert i to nivåer. Man har høysikkerhetsfengsel og lavsikkerhet. Og lavsikkerhet er såkalt åpne fengsler. Og det er omtrent som militærleire. Og det er ikke meningen du skal gå ut porten. Og de fleste lar være å gå ut porten når de ikke har tillatelse til det. Men som jeg sier, de som sitter på høysikkerhet er svært belastet med psykiske lidelser. Og i 2014 så ble det gjort en epidemiologisk undersøkelse om psykiatrisk sykelighet blant domsonere. Og da var det 852 domsonere. Altså hvis dere tenker at det er 4000 som sitter i fengsel, og kanskje 800 av dem er varetekt, så er det en stor del av domsonerne som ble kartlagt. Og det man fant var at nesten halvparten hadde angstlidelser. Stemningslidelse var vanlig. Alkoholmisbruk bevares. Andre rusmidler, så til de grader. Minst én personlighetsforstyrrelse. Det er 3/4 av dem. Og ADHD som voksen er 18%. Det finnes andre undersøkelser fra norske fengsler som sier at ADHD for voksne er kanskje over 50% i fengsler. Så jeg vet ikke hva som er riktig. Men dette her ble i hvert fall kartlagt i 2014. Det man fant var at 4,1% av de fengselsinnsatte, de hadde en pågående psykoselidelse. Denne undersøkelsen sjokkerte Helsedepartementet og Justisdepartementet, for de ante ikke at det var så dårlig. Det kan jo ikke jeg begripe. Jeg hadde min første pasient på Ila fengsel i 1977, tror jeg. Og jeg har visst siden at det har vært veldig mange dårlig fungerende folk i fengsler. Men det skulle da være politisk handlekraft etter denne undersøkelsen. Og det som da er kommet ut av det, er foreløpig en rapport som Kriminalomsorgsdirektoratet og Helsedirektoratet begge har undertegnet. Og den rapporten ligger antagelig i en skuff. Innsatte skal i teorien være tilregnelige. Ja, en ting altså når det er 4,1% pågående psykoselidelser, så er det helt sikkert høyere. Fordi at en forutsetning for å bli kartlagt var at man klarte å svare på spørsmål. Slik at de dårligst fungerende ville ikke komme inn i den populasjonen som ble kartlagt. Og dessuten så er det helt sikkert mer psykoser i varetekt, og rusutløste psykoser går ikke inn i denne registreringen. Så det er mange i fengsler som sitter psykotisk. Og det som vi ser er jo at i henhold til straffeprosessloven, så står det at fullbyrdelse av frihetsstraff eller samfunnsstraff skal utsettes dersom domfelte er blitt alvorlig sinnslidende, eller hans helsetilstand ellers gjør fullbyrdelse utilrådelig. Og det er jo vakkert. Men dette, altså fullbyrdelse, det er jo ikke varetekt, for der kan du sitte og være splitter pinegal i måneder. Og det er heller ikke forvaring, for det at det er en tillegg der, at man kan bare utsette fullbyrdelse av frihetsstraff eller samfunnsstraff hvis det er sikkerhetsmessig forsvarlig. Og hvis du er psykotisk og aggressiv, så er det ikke sikkerhetsmessig forsvarlig. Så da blir du hengende i fengsel. Og dette synes jeg er veldig trist. Jeg har jo i
mange år hatt en krangel med de rådende byråkrater i sentraladministrasjonen, og jeg tror ikke at helseministeren er veldig, veldig glad i meg. Men og av og til så fremstår jeg som hun som vil ha mer i tvang. Men det jeg jo vil ha, det er mer omsorg. Jeg vil ha tid til å gi syke mennesker omsorg, også i perioder hvor de ikke skjønner det og ikke samarbeider om det de trenger. Og jeg synes at utviklingen i norsk psykiatri har vært veldig, veldig sørgelig. Og jeg vil absolutt slutte meg til dette som Benjamin fortalte før jeg kom. Nå jeg tenker at det var kanskje bergfløtt jeg skulle ha arbeidet på. men hvorfor blir ikke disse personene tatt imot i psykiatrien? Og jeg tror det er fordi at mange av dem er ganske ekle. Man blir redd, altså du kan ikke komme her og true psykiateren, da kan du gå tilbake igjen til fengsel. Det skjer ganske mange motoverføringer, som det så vakkert heter, som gjør at disse pasientene blir avvist. Og som jeg av og til sier litt flåsete igjen, jeg fleiper litt, men hvis man skal ha takknemlige pasienter, så burde man jobbe på barsel. Når det gjelder å behandle psykotiske, aggressive folk, så blir de ikke takknemlige. Og de kommer ikke til deg som psykiater og sier, kjære psykiater, jeg er så glad for at jeg får komme her, slik at du kan hjelpe meg. Det er jo i hvert fall initialt et ganske stort motsetningsforhold. Når det kommer en psykotisk urolige som truer og ikke snakker og sånt noe, og synes at det er helt urimelig at han er blitt innlagt i det hele tatt, for det feiler ham ingenting. Hva skal man gjøre? Og når man da fokuserer veldig mye på autonomi, så blir det veldig lett å skrive ut pasienter som de vil jo ikke likevel. Jeg er opptatt av begrepet alvorlig sinnslidelse. Og som dere vet, så er alvorlig sinnslidelse hovedkriteriet for å kunne bli innlagt etter psykisk helsevernloven paragraf 3-3. Og det dere også vet, er at det er psykotiske tilstander som oppfattes som alvorlig sinnslidelse. Men det står i helsedirektoratets veiledning at også enkelte andre tilstander enn psykosen omfattes av lovens hovedvilkår. Når det gjelder hvilke grensetilfeller dette gjelder, vil man stå overfor en helhetsvurdering der ikke bare selve sykdomstilstanden, men også utslagene den gir seg må tillegges vekt. Spørsmålet om sykdommen får så store konsekvenser for pasientens funksjons- og realitetsvurderende evne at tilstanden kan sidestilles med en psykoselidelse. Som eksempel på tilfeller der hovedvilkåret kan være oppfylt uten pasienten er psykotisk, nevnes alvorlige grader av spiseforstyrrelser og eller personlighetsforstyrrelser. Ved den konkrete vurderingen av om pasienten med en slik lidelse oppfyller lovens hovedvilkår, må det legges vekt på pasientens atferdsmønster, situasjonsforståelse, sykdomsinstinkt, mestringsevne og eventuelle andre psykiske symptomer. I tillegg skal det legges vekt på om sykdommens alvorlighetsgrad og hvor lenge sykdommen har vart. Det vil altså være art og grad av psykiske symptomer som avgjør om hovedvilkåret er oppfylt. I denne vurderingen er det ikke relevant om symptomene er utløst av rusmiddelbruk eller andre årsaker. Dette er en formulering jeg er veldig opptatt av, fordi at den tilsier jo at det er funksjonssvikten som gjør at man er alvorlig sinnslidende. Og når det er en realitetsbristende realitetsbristende
sykdom, tilstand hvor folk ikke kan skjønne hva som foregår, ikke skjønner situasjonen, ikke har innsikt i at det er et problem, har elendig mestringsevne og andre psykiske symptomer, så er det ikke så. Så kan man ikke si at ja, vi klarer ikke å diagnostisere noen psykose. Da har man faktisk mulighet etter helsedirektoratets retningslinjer å fatte et 3-3-vedtak nettopp for å utrede hvem er denne personen som fungerer så aldeles elendig og som trenger hjelp selv om han ikke egentlig skjønner det. Og jeg har også sagt i andre sammenheng som har fått nikkende bekreftelse fra helsedirektoratets jurist at hvis du er innlagt etter 3-2, altså til videre utredning, så er det tilstrekkelig at man fastslår at det er så stor funksjonssvikt og realitetsbrist. Man behøver ikke å si hver diagnosen, slik at det går an etter 10 dager å si at nå ser vi at denne personen ikke har mestringsevne i det hele tatt, og har realitetsbrist og angst, og fungerer truende, altså oppfyller han 3-3-kriteriene, og vi kan arbeide videre med en psykiatrisk nærmere utredning for å finne ut hva som skal skje. Men dette skjer ikke. Og jeg er veldig opptatt av at de som sitter i fengsel og er forstyrret, at de blir avvist veldig raskt. Og en som vi prøvde å få inn på 3-3, hvor jeg sa at han har oppført seg slik nå i 6 år. Han har sittet eneromsplassert i fengsel fordi at han ikke klarer å kommunisere på en trygg måte med personalet, fordi at han truer, fordi at han har begått alvorlige voldshandlinger og føler seg berettiget til å begå alvorlige voldshandlinger og har en totalt megaloman realitetsbristende selvforståelse. Det at vi har dokumentert gjennom 5 år at han da sitter eneromsplassert og blir sannelig ikke noe bedre av det, så tar de ham inn på 10 dager, og så sier han ikke noe som er åpenbart psykotisk. Og så sier de at nei, men han er jo ikke psykotisk, altså sendes han tilbake til videre eneromsplassering i fengsel. Og, derfor, og jeg kranglet og sier at men han er jo alvorlig sinnslidende, og vedkommende overleger sier ja, men hvis vi sier at han er alvorlig sinnslidende, så blir vi jo aldri kvitt ham. Og vi i fengsel blir ikke kvitt ham, og han blir ikke kvitt oss. Og i fengselet så er det slik at en avdeling organiseres med kanskje 14 celler, og så er det personalet der. Og hvis du samler for eksempel 14 dyssosiale menn med store psykiske problemer og har 1 eller 2 personaler til stede i avdelingen, så tåler man ikke veldig mye uro. Og man tåler ikke særlig mye vold. Og det eneste fengselet har som alternativ til en slik avdeling, det er eneromsplassering. I psykiatrien så hadde det vært ulovlig, men hos oss er det lovlig. Det er ikke ønskelig. Men, og nå har det vært et forslag på Stortinget om at det skal være ulovlig, og jeg tenker, ja, tenk om det var ulovlig også hos oss. Men vi kan jo ikke ha denne mannen gående løs i en avdeling hvor vi ikke har personale til å kontrollere situasjonen, og hvor det er da 10-12 andre som også har omfattende psykiske problemer. Ja, statsråden er veldig glad for at vi har tatt opp dette viktige problemet. Men altså, de psykosetilstandene som er vanskelig å diagnostisere, for jeg er jo helt sikker på at det feiler dem noe. Men hva er det som feiler denne personen og andre i lignende situasjoner?
Og jeg, etter å ha vært noen år på Ila, så tenkte jeg at det ville ikke forundre meg om det fantes nevrologiske lidelser som aldri er blitt beskrevet i litteraturen, for de som har denne nevrologiske svikten fremstår så ubehagelige og sitter i fengsel, slik at man gidder ikke se på dem. Og situasjonen i dag er jo slik at helseministeren vil ha færre i psykiatrien og kortere opphold. Pasienter skal bo hjemme. Og for noen av våre så er jo hjemme da i fengselet. Vi har hjemmesykepleie. Altså kommunens sykepleietjeneste, det er ansatt i fengsel og går rundt på cellen og trøster og snakker og deler ut piller og er en kjemperessurs. Så det kommer da i tillegg til de en eller to personale som jobber i avdelingen. Men har man tenkt at fengselet er et passende hjem for alvorlig psykisk syke, som ikke skal ligge i psykiatrien, fordi at man skal jo ikke bo i psykiatrien. Helseministeren sa at senest i høst, på et møte vi var sammen, at det var alt for mange pasienter som var innlagt i psykiatrien. Justisministeren derimot, han vil ha flere inn i psykiatrien. Og man kan få dom til tvungen psykisk helsevern. Det er jo da hvis man har vært psykotisk på handlingstiden, og det er da psykotisk i juridisk, i strafferettslig forstand, og det er ganske snevert. Det er få som er så syke. Det er noen som tror at har du en schizofrenidiagnose, så er du utilregnelig, men det er bare tull. Fordi at du må ha vært så syk på det tidspunkt du gjorde en kriminell handling, at du oppfyller det juridiske begrepet psykotisk. Og jeg vil hevde, uten å ha noen vitenskapelig dekning for det i det hele tatt, at hvis man undersøker alle som i dag har en schizofrenidiagnose, så vil jeg gjette at 94% av dem vil være funnet tilregnelige. Mens de 6% som i dag er veldig syke, de vil bli funnet utilregnelige. Og kanskje det er 5%, kanskje, jeg vet ikke. Men altså det er en misforståelse at det er en diagnose som fritar for straffeansvar. Det er en realitetsbristende psykotisk fungering. Men altså, man kan få dom til tvungen psykisk helsevern, og det er det jo noen som får. Det er vel sånn omtrent 200 som er i dag i psykiatrien under dom til tvungen psykisk helsevern, kanskje noen flere. Så har vi jo også, og de er da oppfattet som farlige, så har vi jo også fått det som kalles dom til tvungen psykisk helsevern light, som er de som bare er plagsomme, og de kan da bli dømt til tvungen psykisk helsevern i opp til 3 år. I motsetning til vanlig innleggelse, som er 3 dager. Men er det også en plikt til å ta inn i psykiatrien psykotiske personer i varetekt. Men det er det ingen som vet om. Og hvis man får innlagt noen, og vedkommende bråker, så kan man si at nei, vi må sende ham tilbake. Men ingen sier at det er ok å ha alvorlig sinnslidende i fengsel. Altså, og jeg finner jo at straffeloven og loven om psykisk helsevern er ikke i harmoni. Og så er jeg veldig opptatt av at det er vanskelig å diagnostisere psykoser hos pasienter som ikke snakker så mye, som er paranoide, avvisende og truende. Og jeg bebreider ikke den enkelte helsearbeider så veldig mye som jeg... Det er sikkert dårlig jobb der også, men som jeg bebreider systemet. Det tar tid å utrede. Men jeg ser jo saker... Så jeg tror at 5% av de forvaringsdømte burde vært funnet ut i regnlig. Og dømt til tvungen psykisk helsevern i stedet for forvaring. Vi jobber fælt med å få gjenopptakelsessaker, nye saker. Så er det heldigvis noen som også begår så alvorlige voldshandlinger på Ila, at de kan få en ny
straffereaksjon på toppen. De har forvaring, og så gjør de noe aggressivt. Og så kan de få dom til tvungen psykisk helsevern på toppen. Og da kommer de iallfall i psykiatrien. Men jeg blir veldig forskrekket over en del psykiatrisk utredning. Det var en som kom inn til oss, som var en ung mann på 24-25. Og etter videregående så hadde han blitt sittende hjemme på gutterommet i omtrent 5 år uten å gjøre noe særlig. Og så prøvde han å ta livet av hele sin familie. Han fikk ikke anledning til det, han klarte det ikke. Så han ble heldigvis ikke noen drapsmann. Og så ble han rettspsykiatrisk observert, og så finner eller først så blir han da pågrepet av politiet, som sier at du er ikke pliktig til å forklare deg. Og da sluttet han å snakke. Og så ble han rettspsykiatrisk observert, og de rettspsykiatrisk sakkyndige, de hadde da fått høre at ved undersøkelse i heimen, så hadde politiet funnet 36 kniver på dette gutteværelset. Og det var ikke det at han samlet på sølvbestikk, men det var ganske dramatiske kniver. Og så spør de ham hvorfor han hadde så mange kniver. Og så, han kommuniserer jo veldig, veldig lite. Men så melder han tilbake at han har alltid interessert seg for kniver. Og så sier de sakkyndige at han har et rasjonelt argument for å samle på kniver. Og jeg drar meg i håret og tenker hva, fordi om man kan komme med en grammatikalsk riktig setning, så er jo ikke det noen forklaring. Og hvis du tar settingen, en mann som har isolert seg, blitt tilbaketrukket, full av negative symptomer, og så hevder at han er interessert i kniver. Hvorfor er han interessert i kniver? Hvem skal han forsvare seg mot? Det har de ikke spurt om. De har bare sagt at det var et rasjonelt begrunnelse. Vi har en annen mann som jeg har brukt forferdelig mye krefter på å få inn i psykiatrien. Og nå er han inne i psykiatrien, og det er jeg veldig glad for. Men han ble etter hvert så syk at de klarte ikke å si nei. Han er ikke alvorlig sinnslidende. Og jeg syns jo at det er veldig leit at han ikke ble tatt inn og fått etablert behandling 5 år tidligere. Og så har jeg prøvd å få statsadvokaten til gjenopptakelsessak, fordi at han er nå kronisk schizofren og kommer aldri til å komme seg ordentlig. Men man må prøve å pakke ham inn, sånn at han kan ha et greit liv med sin alvorlige sykdom. Og så forteller statsadvokaten at nei, han tror nei, så har jeg papir på. Jeg har et brev som denne mannen skrev i 2013, som er så psykotisk. Og det er lagret i kriminalomsorgens dokumenter. Og så sier jeg tror jo at hans sykdom debuterte senest i 2013. Og så sier statsadvokaten nei, sier han. For det at i 2014 så hadde denne mannen smurt med avføring i fengsel. Og så hadde han blitt spurt om hvorfor. Hadde han smurt med avføring, og så hadde han sagt at det var for å få utsatt hovedforhandling. Utsatt rettssaken. Slik at dette var jo instrumentelt. Dette var jo ikke noe psykotisk. Og så er jeg ganske veloppdragen, så jeg lot være å spørre statsadvokaten om han pleide å smøre med avføring hvis han hadde en rettssak han gjerne ville ha utsatt. Men altså, hvorfor klarer man ikke å se sykdom når den er der? Og dette gjør meg veldig, veldig bekymret. For dette her er ikke sympatiske, takknemlige pasienter. Dette er ganske ekle folk. Så heter det seg jo, som helseministeren sier, jammen fengselsinnsatte skal ha samme helsehjelp som resten av befolkningen. Men slik er det jo egentlig ikke. Og det som jeg syns er viktig å understreke, er at fengselsinnsatte har andre psykisk symptomatologi enn den vanlige DPS-pasient. Og derfor er det behov for spisskompetanse i fengselspsykiatri. Og
Jeg har tatt initiativ til å lage kurs for psykiatere og psykologer som jobber i forhold til fengselsinnsatte. Fordi at det er ganske mange kompliserende forhold som man må kunne og skjønne. Og blant annet dette med de negative motoverføringene. Hvordan forholder man seg til pasienter som bare er ekle og avvisende og skjeller deg ut og sånt noe. Og av og til så kan det jo hende at vedkommende faktisk bare er ekle og avvisende. Men det kan også være ganske mye patologi, psykopatologi, som ligger bak et slikt forsvar. Men det har jeg heldigvis kommet i gang. Men så tenker jeg altså, hva er helsehjelp? Og omsorg ved psykisk lidelse som er vanskelig å behandle, faller vel utenfor helsehjelp. Og jeg ser jo at det gjentatte ganger blir sagt fra psykiatrien at han er jo bare ikke oppbevaring her. Og oppbevaring, altså hvis dette er en person som ikke klarer seg ute, og som forblir i psykiatrien, så er det vel fordi at han trenger noe psykiatrien har, som de ikke har ute. Og jeg synes psykiatrien i stor grad har undergravet respekten for miljøterapi. For det å gi ordentlig miljøterapi over lang tid er veldig viktig for disse personene. Og det er ikke oppbevaring. Det er å prøve å lage en relasjon. Altså som psykiater så er min en sånn grunnleggende aksiom er at jeg tror at relasjonen er det som gir mening og tilfredsstillelse som menneske. Og det å lage en meningsfylt relasjon til disse aller dårligste, det tar kompetanse og tid. Men så sier de nei, men de er jo bare til oppbevaring og de skal få omsorgen i kommunen. Hvilken av våre 440 kommuner har forutsetninger for å gi disse menneskene den profesjonelle og veldig utmattende omsorg som disse trenger? Det er vanskelig å behandle disse pasientene. Jeg har jo vært på regional sikkerhetsavdeling i mange, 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 mange år. Og jeg sier det er utrolig hva man kan få til på 8-10 år. Og det var i fjor så var det et lite seminar på Gaustad, hvor det var en av pasientene fra min gamle sikkerhetsavdeling som forklarte hvordan det var å ha vært på regional sikkerhetsavdeling i 10 år. Og hvordan han etter 8-9 år så spurte overlegen, du har du ikke tenkt å skrives ut en dag? Og hvordan man jobbet med dette, og hvordan han nå har et veldig bra liv ut fra sine forutsetninger. Men altså, dette mener jeg jo er psykiatri. Dette er ikke omsorg. Eller det er det jo naturligvis også, men dette er vanskelig psykiatri. Hvis vi ser på døgnbehandlingen i psykiatrien, så var det da i 1990 7745 plasser, og i 2017 så var det 3444 plasser. Og utskrivningene, da kan man jo regne med at det er like mange innleggelser som utskrivninger. Så jeg vet ikke helt hvorfor de teller utskrivninger og ikke innleggelser. Men sånn er det. Men som man ser så er turnoveren veldig høy blitt. Og da får man ikke behandlet disse dårlige pasientene. Og jeg tenker at hvis jeg var overlege på en avdeling hvor jeg ble nødt til å ha to ledige senger til helgen, fordi at jeg vet at da kommer det minst tre pasienter inn, så ville jeg også ha skrevet ut i fengsel. I stedet for å skrive ut til en gammel mor, eller til en hybel, eller til et hospits. For i fengsel så får de jo mat og tak over hodet, og noen ser til dem opp til flere ganger hver dag. Slik at jeg bebreider ikke den enkelte overlege som skriver ut til fengsel når de er nødt til å skaffe nye plasser. Men jeg bebreider dem for at de ikke slår på stortrommen og sier her har vi en behandlingstrengende
psykotisk pasient, alvorlig sinnslidende pasient, hvor det er skandaløst at han må skrives ut i fengsel. Men det sier de ikke. Og vi ser jo de generelle tendensene i psykiatrien. Mindre omsorg, mer pasientautonomi, mindre bruk av tvangsmidler, mindre bruk av tvangsmedisinering, kortere opphold, mye mer fokus på vedtak, klageadgang, i stedet for på den terapeutiske relasjonen. Og DPS skal være pasientens hovedkontakt, og dette er bra for mange, men ikke for de dårligste. Og for de aller dårligst fungerende pasientene, de kan ikke nyttiggjøre seg dette. Og vi ser hvordan antall regionale sikkerhetsavdelingssenger er falt fra 1,3 i 90, så ble det bygget opp i 96 til 2,3, og så er det gått ned til nå, nå er det ca. 0,7 per 100 000 innbyggere. Og det var vel anbefalt at man skulle ha omtrent 4 per 100 000 innbyggere da Reitgjerde ble nedlagt. Og dette er jo det jeg har snakket om under hele foredraget. Aktive, aggressive, paranoide, unge, dysfunksjonelle personer som ruser seg. Er de syke eller friske? Og jeg understreker at det er ikke alle kriminelle som er syke. Men det å si at han har ikke en psykoselidelse, altså er han ikke alvorlig sinnslidende, det å ikke se lidelsen på personer som har alt dette her, det synes jeg er veldig trist. Og det som jo er situasjonen, er at kommunene og fengslene og til dels spesialisthelsetjenesten må forholde seg til denne pasientgruppen. Og samfunnet må leve med dem. Og de er lite populære, de er dyre i drift, og de utgjør en sikkerhetsrisiko. Jeg sier de som har fått forvaring, de har dumpet i alt. De dumpet på skolen, de dumpet i barnevernet, de dumpet på tidsbestemt straff, de har dumpet i kommunen, og de har dumpet i psykiatrien. Alt er blitt mislykket, og så ender de på forvaring. Og er det meningen at de skal sitte på Ila i resten av livet? Vi har noen på Ila, 3-4 folk som er i 60-årene, og som jeg tror aldri bør løslates. Og jeg tror at de har et ganske greit liv, gitt sine forutsetninger på Ila. Men at de har et stort farlighetspotensiale hvis de blir løslatt. Og vi hegner om dem. Vi skulle gjerne hatt en liten sykehjemsavdeling. Sånn vi fantaserer av og til om å ha noen brakker sånn i luftegården, hvor de kan bo og sitte på trappen og se på himmelen. Og for så vidt ha det greit, bortsett fra at de ikke kan gå ut og gjøre alvorlig, meget alvorlig seksualovergrep og drap som de har gjort. Men det jeg er veldig bekymret for, det er jo de som er i 30-40-årene, og som ikke har mestringsevne. Og er det meningen at de skal ha forvaring resten av livet? Jeg synes ikke det. Jeg synes samfunnet kunne håndtert det bedre. Men problemstillingen er jo det at det neppe finnes behandling for dyssosial personlighetsforstyrrelse. Det finnes neppe effektiv behandling av rusmiddelavhengighet, med mindre pasienten virkelig er motivert. Og har du vært avhengig over en lengre tid, så har, som en av mine forvaringsdømte sa, jeg har nok noen nye stier i hodet, sånn at når ting blir vanskelig, så skulle jeg gjerne hatt den pipen. Hva med behandling av hjerneskadete? Hjerneskader som etter overdoser eller hjernerystelser, det kan jo ikke behandles. Og behandling for psykoser, det er i alle fall det som de folkene mine lider av som har best behandlingsprognose. Og vil straff endre deres adferd? Neppe.
Og poliklinisk behandling med en time hver 14. dag, det vil ikke endre adferden. Og en bemannet bolig, eller en ikke bemannet bolig, uten kontroll, det vil føre til masse problemer. De har i Stavanger, hørte jeg, så har det vært en, har de hatt et prosjekt som de kaller EVA-prosjektet, hvor de har fått tak i et gammelt hus, hvor det har blitt lavet tre boenheter, en personalbase, og hvor de som ellers hadde vært langtidspasienter som dømt til tvungen psykisk helsevern, ble plassert, og så bodde de der, og så ble de hindret i å gå ut om natten for å ruse seg. Og så kom fylkesmannen på besøk, og så sier han, det er fabelaktig hva dere har fått til med denne veldig belastete pasientgruppen. Og så går fylkesmannen tilbake på kontoret, og så sier han, men det er ikke lov til å gjøre det dere gjør. For det skal du bo i egen bolig, så har man ikke lov til å låse døren om natten og si at du ikke får lov til å ruse deg, selv om du er psykotisk, selv om du er dømt til tvungen psykisk helsevern. Og altså våre... De dårligste, de vil ikke klare seg. Og er denne pasientkategorien, for jeg kaller det pasientkategorien, skal vi si at de hører ikke til i psykiatrien, de hører til i fengsel. Fordi at psykiatrien, fordi at helsevesenet, fordi at kommunene ikke har noe behandlingstilbud som hjelper. Jeg synes det er leit. Og så tenker jeg, så misliker jeg dagens autonomipolitikk, og jeg må bare tilstå at jeg er jo paternalist. Men, og det tror jeg ikke er politisk akseptabelt nå. Men som jeg sa innledningsvis, at jeg er mest opptatt av omsorg. Altså sier jeg, vi tvinger våre barn til å stå opp og gå på skolen, og så blir de nødt til å gå til tannlegen, men så blir det premie etterpå da. Og vi går jo på jobb, og vi sørger for å legge oss tidlig, selv om det hadde vært en spennende serie på Netflix, men vi skal jo opp på jobb neste dag, og pengene må vi bruke til mat og klær. Vi kan ikke ruse dem bort, eller spille på spillautomater. Og vi gjør det jo fordi at vi er nødt, men vi gjør det også fordi at vi mener det er riktig. Og hvorfor skal da de alvorlig syke ikke være nødt til noe tilsvarende? Altså, hvorfor er autonomi så høyt skattet at det å strukturere døgn, å strukturere matinntak og pengeforbruk, at det er tvang og galt? Og så tenker jeg kanskje, altså hvorfor, jeg aksepterer ikke at autonomi er viktigere enn å leve anstendig. Jeg har stor forståelse for at det jeg synes er et godt liv for meg, ikke nødvendigvis er det du synes er et godt liv for deg. Men man må kunne allikevel se at det er ikke alt. Hvis du synes at et ekstremt dårlig liv er det du vil, så kanskje det er fordi at du ikke har hatt mulighet til et annet liv. Og jeg synes vel at denne gruppen som er blitt sviktet veldig mye gjennom oppvekst og behandling, at de også blir sviktet som voksne. Jeg har to eksempler som avslutning. En person med en kronisk psykoselidelse, behandlet med medikamenter med et visst effekt, skrives ut etter eget ønske, isolerer seg, går ikke til DPS, har ingen aktiviteter på dagtid, blir ytterligere emosjonelt avflatet, tvangspreget, redd, vil ikke ha tilbud fra kommunen eller psykisk helsevern. Altså T-team vil han ikke ha. Så begår han kriminalitet under rus. Og de sakkyndige sier at han ikke var utilregnelig på handlingstidene. Og han har da primært negative symptomer som man kan kartlegge. Det er ikke helt sikkert at han ikke hadde positive symptomer også. Men hvor mye skal man snakke med ham for å finne ut om det egentlig plager ham?
med positive symptomer. Han sitter i fengsel og avviser behandling, og blir avvist av behandlingsapparatet, og utvikler positive symptomer etter hvert. Ja, dette er kanskje billig, men jeg vil ikke si at det er bra. Og jeg, altså jeg ser gang på gang eksempler på at de sakkyndige vurderer at, altså si at de har en observant som på et tidspunkt kommer med en nokså vanvittig forklaring på hvordan han opplevde situasjonen, og på et annet tidspunkt så kommer han med en mer normal forklaring, og så sier de han bare simulerte da han forklarte kaoset og frykten og paranoiaen, i stedet for å si kanskje han dissimulerte. Når han fikk det litt bedre og sa at nei, det var ikke sånn. Jeg tror veldig mange psykotiske mennesker er så redde for sin egen psykose at de ikke tør snakke om det. Men han sitter da i fengsel. Og så er det da for så vidt mitt hjerte barn kategori. Mann, 35 år. IQ, ca. 75. Da er man ikke veldig glup. ADHD, personlighetsforstyrrelse, hodeskade, rusmisbruk, massiv kriminalitet og utagering med forvaring. Han trenger sannsynligvis omsorg resten av livet. Han har ikke evne til å klare seg, men han er ikke alvorlig sinnslidende ifølge psykiatrien. Han er ikke psykisk utviklingshemmet ifølge kommunen. Han er tilregnelig og skal klare seg selv. Og vil det da si at han skal bli hos oss? Eller det som jeg jo fryktelig gjerne vil, jeg vil at det skal etableres en helt ny type institusjon som skal hete sikkerhetshjem, som kan være en avlass eller en videreføring av det som en del psykiatriske sykehjem sto for tidligere. Og hvor jeg tenker at folk som utgjør en fare for samfunnet, samtidig som de er veldig syke, at de kan bo der. Og ha profesjonelt personale rundt seg. Og da tenker jeg at jeg bryr meg ikke så veldig mye om hvilken diagnose de får, men hvilken funksjonssvikt de har. Så jeg, men det, dette er jo ikke populært, for det er mer tvang. Og det var da avslutningen fra damen som er for tvang. Takk.